Yo. Yo, man. Ja, men det er greit. Jeg er så klar i gangen. Oh yeah. Hæ? Vi sjås, ja. Ja da. Da, folkens. Danmarks tur. Klokka er 5:30. Og vi skal 4 kompiser til Danmark, Fyn, for å fiske. For å få tak i den største havredden, eller sjøretten, som vi noen gang har fått. Nå blir jeg hentet. Det blir dritnice. Let's go, let's go, let's go, let's go. Halla. Fläsk. Ja. Ja. Ankommer Fyn, ankommer hytta. Hva tenker du, Erik? Helt nydelig. Smooth vær. Sommerstemning. Kjempebra. Impregnering. Dynka litt. Skal vi bare fiske østen her? Dere fisker mot oss, og vi fisker mot dere. Ok. Ikke det fint? Knek og brekk. Ses på en sødiflose. Knek og brekk. Eggebag. Let's go. Yes. Dag 1. Fortsatt i Fåborg. Vi er ute på en plass som heter Horne Nes. Her var vi i fjor. Men her var så det mye vind og så mye tang og dritt i vannet, så det lot seg ikke fiske. Dette er en sånn storfiskeplass. Som sagt, dette er dag 1, første plassen vi prøver. Og vi er relativt tagget. Det er jo super varmt. Supersmukt vær. Hadde håpet på litt mer krusninger kanskje. Eirik og Alex står der henne. Og vi skal fiske oss rett og slett mot neset, eller hornet. Som sagt, her er det dypt vann. Storfiskeplass. Kan nesten ikke vente. Vi snakkes der ute. Let's go. Knek og brekk. Knek og brekk. Søndag. Vi har tatt en rolig start på morgenen. Fiksa litt fiskeutstyr. Jeg vet ikke om du sa det, men planen nå er å stikke ut på Ture Rev. Ture er en plass vi har vært mye. Vi har tidligere sovet på Ture camping. Altså Revet, det er liksom en plass som vi vet vi får fisk og har gode minner fra. Så nå er det ut dit. Forhåpentligvis er det ikke så mye folk. I dag er jo søndag. De lokale er jo kanskje ute og fisker. Strålende sol. Ja, så får vi se. Jeg tror de fleste har troa. Og jeg er litt sånn... fått sove litt og fått sove av den jetlaggen fra i går. Tenker du, Alex, om i dag kontra i går? Kjempetur. Og... Kontra i går, dette er jo dag 1. Ja, egentlig. Det er jo det. Hva er det du snakker om? Vi var ganske slapp i går. Ja. Men vi har troa, vi. Ja. Hva tenker du om i dag, Erik? Det er jo som alltid. En har supertro. Vet den da kommer ut. Neida, jeg har veldig troa. Det har jeg. Ja, det er bra.
Jeg bare tar med vadejakka mi og fluene, så hjelper jo det. Ja, det kan være lurt. Den første ordentlige dagen med fiske. På Turøy rev. Helt her ute, helt nydelig. Steffen og jeg. Alex og Eirik er lenger startet inne der. Det blåser litt på rev i dag, eller mot oss. Det er alltid litt spennende å komme ut her og se, fordi dette er jo et sandrev, og litt sånn musling og stein og diverse, men det vil jo alltid endre seg når det er et år siden vi har vært der sist. Vi kan jo se med en gang at det er helt annerledes. I fjor så var det nesten ikke mulig å gå ut i det hele tatt. Revet liksom strekker seg så ut som en lang tang. I år, jeg vet ikke om jeg ser det på filmen, men det er liksom et større flak å springe ut. Nå er det også veldig lavvann. Ja, nei, så det er bare superspennende. Vi har alltid tråd som vanlig, men vi snakket jo med noen dansker i stad som sa at det var veldig mye hornfisk her, horngjell. Og vi møtte også turgåere som sa det samme i forbifarten. Men vi må bare gjøre et par forsøk, selv om det er horngjell her, så kan det jo også være sjøørret her. Ja. Så vi kommer oss ut og begynner å kaste. Nå har vi flyttet oss fra Turøy rev, kjørt et litt stykke til noe som heter Kaiberg Skov. Det blåser litt her. Alex har gått ut her nå, jeg står og avventer litt grann og skal filme litt. Eirik og Steffen er helt der borte. De tenkte de skulle ut der og prøve, gå ut i takt, så de kan følge den lyse stripa dere ser her sånn, og så kaste seg innover igjen, fra oversida og inn i stedet for fra innsida og ut. Men jeg ser nå at nå har de snudd og er på vei tilbake igjen, så mest sannsynlig så var det for dypt og for vrient å stå der og fiske. Så jeg regner nesten med at vi sikkert pakker sammen herfra. Det var nok litt vrient her nå. Og så kjører vi, gidder ikke å bruke noe mer tid her i dag, og så kjører vi til neste plass. Planen i dag er jo å fiske nå. Nå er klokka, nå vet jeg faktisk helt hva klokka er. Men planen er å fiske litt fra morgen og dag. Og så da kjøre tilbake til hytta, spise middag litt tidlig. Og heller prøve å fiske oss ut i mørket i senere i kveld. Så da prøver vi på det. Nydelig vær. Blåser litt, det var kjipt her nå, men det er varmt i lufta. Så trives som bare rakkeren. Får vi se hva de to gutta sier når de kommer tilbake igjen. Det var ikke som jeg ville. Når det kom oss ut. På den hvite jævla som går der. Så vi å gå ut der borte, gå hele veien. Og fiske oss inn på det her mørke badekaret. Men det var for dypt. Jeg tenkte vi gjør siste forsøk med å gå bort, litt forbi det treet. Se om kanskje vi kan komme oss ut på utsida. Hvis ikke det går, så fisker vi oss litt kjapt tilbake, og så finner vi en ny plass.
igjen. Det er fort en favoritt. Jeg fisket masse vann i dag, men veldig vanskelig å finne. Så nå satser vi på at det er her de sitter. Nei, vanskelig fiske, ja. Eller, fiske er ganske enkelt. Enkelt å fiske, vanskelig å få fisk. Ja. Finne fisk. Så er det ringene. Vi skal peke der. Rett ut sånn, kanskje 50-60 meter. Så ser man det opp igjen da. Ja, der ute også. Lenger ut? Ja. For det er liksom det der Dype. ja, glassklare partiet. Det er rått. Steirik med en pen ørret. Skal ikke komme for nærme. Skal ikke fucke opp noe her nå. Tok lie på en vaskebjørn her på det mørke beltet på Turerev. Mange kast uten noe som helst. Plutselig, bang, smalt det på. Vi får se om vi får den i håven. Jeg synes også ja. Han er ikke klar. Det er fint. Men han vil ikke. Han er ikke klar ennå. Det virker som det sitter greit da. Deilig. Det er så deilig å se en ordentlig hørte. Hvis det er litt roa. Ja da. Deilig. Det er vann. Pent eksemplar. Turens ordentlig første fisk. Helt i munnvika. Ordentlig bra. Nå er vi på Turerev. Steffen rammet en ørret, endelig, til x antall hornfisk. Det er flott fisk. Fisk som er 1,5 kilo. Kjempefint. Er det greit, Steffen? Her, kos deg. Gratulerer.
skade på siden her. Men du er ikke rett for å ta de. Jeg er ikke rett for å ta de. Det nærmer seg en 2 kilos fisk. Faktisk. Der da. Prøv å redde den. Åh, Det var litt av den da. Ja, men jeg klarer ikke helt å se hva det er for noe ennå. Ja, det er en liten sjøørret. Det er en liten første Håvard sjøørreten for min del. Fin, men liten. Jo. Da er det slutten på dag 2. Startet på Langeland. Prøvde 2 plasser der. Det ga ikke noen uttelling, men det var flotte plasser. Så var vi til Valdemarslå. Prøvde litt der, fisket av plassen. Ikke noe livstegn. Og så nå er vi på Ture Rev, som ga litt action og litt fisk. Endelig. Jeg og Steffen landet hver vår flotte blanke fisk. Så det var mange kilo av gullerne. Og euforisk stemning der ute. Etter å ha landet en 4, 5, 6, 7, 8, 9 horngjell. Det fikk betalt da. Vi gjorde det. Og da var hele humøret og troa var i bånn en periode. Ja. Det er god læring. Plutselig var vi på toppen av verden. 4 minutter etterpå. Sånn fisk er. Da er vi på vei ut på revet for siste gang i 2025. Det er jo på en måte denne plassen som har gitt desidert mest fisk, så vi trekkes jo mot den plassen her hele tiden. Så skal vi fiske av det der strekket der, i hvert fall en vei. Og så håper at det er noe liv der i dag også. Den har jo veldig store forhåpninger.
Deilig! Hei. Grattis. Ja, Eirik, tenker du? Danmark 2025, oppsummert. Her sitter vi siste dagen. Jeg tenker jo at det er litt der det skal være, kanskje. Det går lange dager, og plutselig så kan en finne noe fisk og få 2 flotte på rappen, sånn som du var heldig å oppleve. Uten det så er det jo mye leiting og leiting og leiting. Man går ned i en sånn dal og mister litt troa, og plutselig, 1 minutt senere, så er han helt på toppen og står anspent med krumma rygg og er klar for en tilhugg. Ja. Så det er jo berg-og-dal-bane. En reiser jo kanskje ned hit med en forventning om å være første klasse skal det sitte drømmefisken. Ja, det gjør jeg også, men kanskje litt mer sånn rolig tilnærming nå, Ja. disse 2 siste turene egentlig, enn før da. Jeg har jo også forventning om å få fisk, og det trenger man jo for å holde motivasjonen oppe når man legger ned så... det er jo hardt arbeid, liksom. Det er mange tusen kast. Ja. Og Enda flere tusen skritt. ja, det hadde ikke vært for de fiska... egentlig de 2 fiskene jeg fikk på revet, ved siden av hverandre. Det har kanskje vært ikke misfornøyd med turen, men for min egen del også, at det gjorde litt turen da. Vi fikk noen ordentlig kubber. 100%. Det var veldig deilig. Kjenne en ordentlig stangbøy. Man ønsker seg jo alltid litt flere fisk selvfølgelig, men ja. Ja, det gjør en. Men når en får sånne opplevelser som vi fikk, så kan en leve ganske lenge på det. Ja. Det er ikke de største fiskene, men de var utrolig fine i både kondisjon og farge og alt. Og jeg tror vi kommer til å huske det som en ganske god ting fra den turen her. Ja. Og det var da uten fisk i det hele tatt. Dette var for sent på ettermiddagen. Men allikevel så satt vi igjen med følelsen at det har vært en bra dag. Ja. Og vi gjorde jobben da. Vi Ja. denga og fant slutt fisk. Og det er jo det som er litt deilig også, man faktisk gjør jobben. Altså minus den der andre dag, altså dag 2 basically, som vi
ja, surrer litt bort da, med masse kjøring og sånn. Ja, det er store distanser her nede. En bruker utrolig mye tid i bil. Uansett hvor en skal. Skal vi bort rundt hjørnet her, så er det minimum et kvarter i bil. Å kjøre en time for en ny fiskeplass, det er liksom ikke unormalt. Så det... Hvis vi tar lærdom sånn, for neste tur da, hva tenker du når vi kan gjøre annerledes? Annet enn å reise litt tidligere ned, kanskje? Ja, vi må et par uker tidligere. Altså midten av april, midten av april er liksom det de kaller i vannet. Det er kanskje ikke noe bedre fiske, men en slipper horngjell. Ja, det har vært et problem. Altså er det tilhugg når du er her i starten av april, så vet du hva det er, og det gir deg en ekstra følelse. Har du tilslag eller tilhugg nå, så går tankene fort at det er den der forbasket bifangsten. Ja. Men plutselig så hugger det på noe ordentlig, men likevel så daler litt denne motivasjonen da. Ja. Men lærdom, jeg synes egentlig vi har funnet en fin greie. Jeg synes vi gjør mye riktig. Vi oppsøker vær og vind når det er lite av det, mye av det. Og vi oppsøker litt roligere plasser når det er mye vind. Vi prøver å fiske effektivt av området og bruke lite tid på plasser som ser mindre gode ut. Jeg føler vi har en god greie, og ja, vi har lært mye nå. Vi har vært her i mange år. Startet jo som noen tullekopper som kastet alle veier og fisket 90% på vann som ikke gir fisk. Ja. Så har vi gått gradene og kommet hjem skuffet. Vi har kommet hjem fornøyde. Vi har, det er en berg-og-dal-bane hele greia. Ja. Men sånn er jo kort oppsummert. Det er jo sånn fiske er. Jeg synes jo egentlig det er jo en representativ tur, vil jeg si. Sånn fangstmessig og sånn. Man glemmer jo fort, som du sa liksom i starten, at man tenker man skal bare ned hit og høste og ha visse forventninger og sånne ting. Men det er jo sånn som dette her, det ser man jo på danske forum og sånne ting, at det er jo ikke sånn at alle andre får så veldig mye mer. Det er jo dette det handler om, ikke sant? Så at man bare stopper opp og blir litt bedre til å kose, sånn som vi har blitt i senere årene da. Og da klarer man å legge ned det arbeidet som trengs for å finne fisk. Plutselig blir vi skjenket med noen flotte kubber. Ja. Så 2026, jeg har alltid troa. Resten er litt tidligere for å unngå horngjellen. Kommer litt kaldere vann. Så er det egentlig samme oppskrift. Kan du vurdere hvor vi skal bo og sånn selvfølgelig, men ja, gjør det vi gjør, det funker. Vi har tro på det vi gjør. Det er jo så viktig. Ja, absolutt. Det er jo egentlig det da. Det er jo en ganske essensiell ting her i Danmark at en bor cirka der en skal fiske. Hvis ikke så bruker en hele dagen på å kjøre bil. Ja. Den prøver å utforske rundt der en bor, og så har en selvfølgelig noen sånne go-to-plasser som en alltid vil til. Vi har jo en kjærlighet for revet, og dit kommer vi alltid til å reise mange ganger i løpet av en tur, fordi at det har gitt oss masse fisk, og det har gitt oss flotte fisk. Så det er 2026, det blir året. Nå har vi et år å bygge forventninger. Så, takk for i år. Vi ses i 2026.